Men jeg vokst opp, altså jeg vokst opp I Iran. Jeg født I Iran, kom til Norge. Jeg hadde gått på skole I et par år I Iran før vi kom til Norge. Mm. Jeg husker jo, altså det var rå disiplin på skolen. Hvordan da? Nei, altså... Jeg husker, altså for det første, første skoledag, stappfull klasse. Jeg ser, når jeg lukker øynene, så ser jeg for meg faren min. Han tok meg med til skolen. Han var ikke så høy. Han tok meg med til skolen, og alle federne, alle barna var jo grein når vi ble satt av. Liksom. Ingen som ville være der. Så vi hylte og grein og satt på sånne, og så var det sånne gammeldagse pulter, da, sånn plass til tre stykker ved siden av hverandre, sånn, satt på rekke og rad, trepult og godt brukt og så videre. Så vi satt der stappfull klasse, en liten, ja, kanskje, jeg vet ikke hvor stort dette rommet men altså, når man bare ser for meg rommet, så sier jeg sånn, bruker, si 40 kvadrat da, sånn cirka 50 kvadrat, stappfullt, læreren sitter foran, sånn svart tavle, og faren min som stikker huet mellom dørkammen, det går bra, det går bra. Pappa var lærer selv da. Mm. Men det var første skoledagen min, og hver, som jeg sier, så hver mandag, eller vi hadde 6 dager skoleuke, fredag var fri. Så når du dukket opp på første skoledag på lørdag, så var det inspeksjon av negler og hår. Yes. De gikk rundt, så på neglene. Som militært, liksom. Ja, veldig sånn, har du klippet neglene. Og det, kom til, det interessant hvorfor det ble sånn. Mm. Hvorfor det var sånn. Dette var jo tilbake til, det var en prosess som mest sannsynlig ble satt I gang av Shahen for å opprettholde hygiene I samfunnet. Mm. Altså en del av den hvite revolusjonen I Iran, denne endringen fra å gå fra å være et føydalsamfunn nærmest til å bli moderne stat, mm. krever at du på en måte lærer folk å klippe neglene. Og du hadde jo masse forskjellige mennesker, som vi kan sikkert snakke mer om, men jeg bodde jo I en by I Karaj, tre kvarter fra Teheran, vest for Teheran, et sånn, nesten som suburbia for Teheran. Og der var det jo, vi bodde I en del av byen, helt fantastisk, altså. Det var, altså rett bak oss, I den bydelen, så var det jo disse ulovlige bosettinger, altså folk som hadde kommet fra landsbyen og bare satt opp en eller annen sånn skur og bodde der. Mm. Favelaktig. Liksom. Favelaktig, litt sånn. Nå har jo dette blitt utbygd, visst nok da. Men det som litt interessant med den tilværelsen på de skolegreiene, var den her jerndisciplin. Inspeksjon, hår, negler, og så går du videre til at du på en måte står der, og hver morgen, det var etter revolusjonen, og så var det stå, og så sto vi jo oppstilt. Øverste klasse til nederst, altså fra sjette til første bakerst, rekker fra høyest til lavest, og så hadde du klassens elevrepresentant, eller vi hadde sånn ukentlig bytte på det, hvis ikke tar feil, men det vi I forsvaret kalte klassekommandør, KK, så hadde vi en sånn ordning der som på en måte en av elevene hver uke eller annen hver uke hadde byttet en av elevene annen hver uke på en måte hadde ansvar for klassen og sto fremst ytterst på raden mm. og stilte liksom klassen klar da på en annen måte, men jeg husker ikke om jeg noen gang hadde det ansvaret for jeg tror jeg bare får surret det til og da startet vi etter inspeksjon av negler på lørdag, det var hver dag var det oppstilling Så gikk vi over til å løpe, rope død over Saddam, og død over Irak, og død over England, og død over USA, og død over jødene, og død over den, yes. den som måtte passe for dagen. Ikke sant? Sånn holdt vi på. Eller død over Israel. Og sånn var det litt, og så var det inne I klasserommet, og lære seg ting og tang, og så var det masse lekser, ekstremt mye lekser. Altså jeg satt med lekser til sent på kvelden, men vi hadde bare halv skoledag, da, så ble kompensert med mye lekser. Mm. Og det som denne disiplinen, og jeg husker jo, vi hadde prøver regelmessig, gloseprøver, matteprøver, diktat, matteprøver, litt sånn etterhvert litt sånn allmennkunnskap. Vi hadde til og med, herregud, dette helt vanvittig, vi hadde sånne semestereksamener, tester, halvdagstester, eller 2 timers tester og sånn, mm. fra første klasse faktisk. Yes. Ja, ja. Men... Og du leverte inn leksene dine hver dag, og da stilte du deg I kø, satt rektor, altså læreren fremst, og han hadde et sånt stempel, skolens stempel. Hadde du gjort det fint, så fikk du et sånt ordentlig stempel. Hadde du gjort det dårlig, så gjorde han sånn, og så greide han utover. Dette var ikke bra, prøv igjen. Og det var sånn, altså, og så prøver, jeg flate, det var, og jeg fikk jo ofte sånne stygge stempler, men jeg husker, sikkert en konstruksjon av my memories. Mm. men... Vi hadde jo prøver regelmessig, som jeg sa, og det var også for å indusere disiplin, ikke sant? Du blir prøvd I matte, du blir prøvd I diktat, og så får du karakterer, 1-20, jeg tror det franske systemet sånn 1-20 karakterer, og så får du sånn halvkarakterer, 17,5, 18,5, aldri skjønt hvorfor du fikk hva, hadde du alt rett, så fikk du 20, hadde du alt feil, så fikk du 0, og så var det 10 eller 11 som var på en måte stå, og alt under det var jo stryk.
Og da hadde vi, vi hadde jo sånne semesterprøver, og jeg husker ikke om det var på skolen på Tofir, eller om det var på Kassra. Men en av de skolene, da var det sånn at jeg er jo helt virkelig dårlig til å tegne. Altså, det er så elendig. Det er vi to. Ja, helt jævlig, så beklager banningen. Så mamma sa, ok, dette er, altså jeg kunne ikke, det var helt forferdelig. Det jeg tegnet, det var sånn, dette her holder du ikke vann, liksom. Så ble jeg sendt, hadde jeg et par kvelder sammen med en datter av deg, venninne av mamma, kollega av mamma, hvor hun, vi satt, lå på gulvet og sa, altså, hun lærte meg å tegne, da, så husker jeg fortsatt de tingene hun lærte meg. Så tegnet jeg noen trær og noen sånne greier og sånt, og så fikk jeg faktisk ståkarakter i på den der timersprøven som hva det var. Men det her er disiplinen, det er det jeg er vant med, og tilbakemeldinger kontinuerlig, hele tiden. På alt, altså, jeg ble jo dratt inn i rektorskontoret, jeg var kjemperampete, jeg ble jo dratt inn i rektorskontoret, han tok meg i at jeg drev og slåss med en gutt, og jeg løp. Jeg tror jeg løp etteren på pultene i et sånn tom klasserom. Jeg løp opp på de pultene, og han løp på bakken, og så fikk jeg taket, og så ga han lys. Helt vilde tendenser. Så inn på rektorskontor, og så var jeg heldig, ikke sant? Pappa var lærer. Så disse her kjente jo faren min. Det var en stor by, men altså, lærere kjente hverandre. Mm. Og de hadde på en måte gått på skole sammen med hva det var. Så han tok meg inn på kontoret, da var flere av oss som var inne der, og så det var det sånn, i voksen alder så jeg bruker den referansen når jeg snakker om tortur. Ble dratt inn i kontoret, og så hører du på, i naborommet, at det er noen som hyler og skriker, en annen elev som ble dratt inn samtidig som meg som var der inne, og så hører du noe smell, og så hører du hyling og skriking. Og så sitter jeg på stolen ved siden av døra, så sier han, her faramann, her faramann, sier jeg, ja. Så jeg, ja, vil du ha te? Nei takk, det går bra. Vil du ha vann? Nei takk. Så kom hit. Så da satt jeg der da, så ved siden av veggen, og så måtte jeg gå fram til pulten, og det var masse sånne, sånn læreværelse var det, med masse sånne arbeids, kontor da, det, sånn masse pulten, kom hit, så går jeg fram. Så ser han og sier han at du er heldig, jeg kjenner faren din, du skal ikke få, du skal ikke, du skal slippe å bli slått på hendene i dag, men ikke la det gjenta seg. Hører jeg fortsatt skrike, på andre siden av døra, bare, å fy fader. Og så blir jeg sluppet. Det skjedde jo regelmessig med meg. For jeg var rampet, altså da jeg som vært... Det hadde ikke noen oppdragende effekt på deg i det hele tatt? Det hadde jo det, men det som skjer er at man bygger en sånn toleranse. Men jeg er jo autoritetsgreier, det er liksom doesn't work all that well. Jeg har ikke noe problem med å akseptere at noen har mer autoritet enn meg, men prøve å utøve den autoriteten, da blir det sånn what the hell. Men det du sagt med det, så den sinnssykt harde skolen der hvor du kom fra, altså den ekstreme disiplinen til, skal vi si, dagens skole. Jeg skulle ønske at kanskje vi var et eller annet sted midt mellom det. Ja. Og jeg husker jo altså den overgangen fra iransk skole til norsk skole. Jeg husker min første dag ved Uringavåg barneskole i Hareid. Bare, hva er dette for noe? Hva er det? Det er leker og tegninger og farger. What the hell is this? Ja. Dette er jo ikke en skole, liksom. Dette er barnehage. Så jeg husker jo det, altså, var det ingen prøver. Det var liksom, jeg fikk noen sånne prøver innimellom, men det var liksom ikke noen greier. Men jeg husker læreren der, han var jo av den gamle skolen, og der hadde vi en mellomting. Lærere som induserte litt disiplin, ikke sant? Så du på en måte får det liksom litt gratis. Lærere som en del av en sånn, ha en oppdragende effekt, og jeg er jo vant med, altså, jeg anser personlig lærere som en av de viktigste verktøyene i et samfunn. Mine barn er av og til mer sammen med sin lærere enn de ser meg. Det er sånn, altså på en vanlig dag så kan det hende det er sånn også, ikke sant? De er mer på skolen, har mer interaksjon med læreren enn det med noen andre. Og det at læreren også klarer ikke bare å overføre kunnskap, men også å overføre visse verdier som vi ønsker i det samfunnet her. Utover wokeness da, for å si det rett ut. Det er liksom litt å si, og det er sånn mellomtingen som du beskriver mellom det som var i Iran og det som er i Norge i dag, tror jeg vi hadde på 80-tallet, slutten av 80-tallet og 90-tallet i Norge. Men de var lærere av den gamle skolen, så forsvant det. Jeg husker jo mine egne lærere, han godeste Knut Morten, eller var det Finn Morten? Nei, han hadde Knut Morten Finnbro. En lærer jeg hadde på videregående,
ja, sosialist på sin hals, altså, men han var vanvittig flink. Jeg digger fyren. Jeg møter han på Vinmonopolet innimellom i Porsgrunn. Vanvittig flink fyr. Formidlingsevne type. Ja, formidlingsevne, engasjement. Altså, han brann for det han snakket om. Og det var sånn, hva skal jeg si, det var en sånn uhilda ønske om å overføre kunnskap. Jeg husker også, vi hadde en religionslærer også på videregående, han var gammel misjonær, vært i liksom Sentralafrika og sett et eller annet, og han var knallhard, altså. Sånn typisk barrel-chested, skalla mann med briller, og det er et blikk som kunne bryte gjennom stål, tror jeg. Mm. Og han var streng, men han var også sånn, det var sånn god strenghet, hvis du skjønner. Altså, i en disiplin kommer, og jeg må jo si, jeg skulka jo prøver, for jeg hadde ikke forberedt meg og sånt. Så en gang skulka jeg, så kom jeg, han bare, du, inn her. Så tok han meg til et sånn sideklasserom, ja. Nå skal du ha prøvet deg muntlig, så spurte masse spørsmål, og svarte, ja, du får en femmer på dette her. Gå. Og det var sånn, sånne mennesker trenger vi mer av. Så når jeg hører om ungdommer som på sett og vis ikke klarer å tilpasse, tenker jeg at vi bør også se litt på, altså jeg er all for å ha en skole som på en måte er veldig liberal og åpen og tilgjengelig, alt det her forstår jeg. Men vi må også ha en skole som induserer disiplin. Mm. Ikke gjennom juling og det jeg snakker om i Iran, men gjennom mennesker som er villige til å indusere disiplin. Jeg ble invitert til en videregående skole her for mange år siden, borte i østkanten. Og var der. Jeg beskriver den opplevelsen som å komme i et sånt bygg overfylt av testosteron. Mm. Da hadde jeg nesten akkurat sluttet i forsvaret. Og hadde jo vært sammen med menn med mye testosteron. Jeg kom inn der og tenkte, fy flate, her er det jo weird. Der er det veldig underlig. Mm. Og lærerne gjorde sitt beste, men det var mye sånn ungdom i opposisjon, ungdom som på sett og vis hadde sine meninger om verden, som hadde trengt litt mer sånn, litt mer rammel. Mm. Ja, for meg, det er altså, jeg vet ikke hva som skal til, ja, på en måte, altså, det virker som at sånn, da, når lærere, i hvert fall her ute i Bærum og sånt, og spesielt er det mye sånn skrekkhistorier, hvis læreren blir for hard i klypen, eller rektor, altså de strammer inn, eller gir feil karakterer, sånn, så har de liksom foreldre og advokater på nakken, liksom. Altså, det er sånn, og utvisninger, altså det er liksom, de har liksom ingenting igjen i verktøykassa si til liksom stramme opp ungene i det hele tatt, virker sånn da. Nei, men det er sånn, det er liksom noen ting som jeg har sett her, Kongsvik videregående, eller hva det heter. Jeg trodde det var litt sånn tull, det der parodien, men så var det en sånn, det er jo litt sånn det er. Mm. Foreldre dukker opp. Men jeg ser jo hjemme, jentungen kommer hjem, har fått dårlig karakter, eller ikke har prestert, eller guttungen kommer hjem med dårlig resultat, så tenker jeg, det er vel opp til deg, det. Det er jo, altså hvis andre klarer å få bedre karakter enn deg, så er det jo sikkert noe du gjør gærent, da. Mm. ikke, og det er, og så tror jeg det er det der, vi har fått et samfunn der, privilege for å bruke, altså jeg hater det ordet, men altså, alle føler at de har visse, en viss rett da, til å kreve sitt. Mm. Og så er det sånn, men det kan jo ikke være sånn. Altså det kan ikke være sånn at, du nevner Bærum, altså jeg bor ikke her, jeg kjenner ikke til hvordan det er her, men jeg kjenner jo igjen fra noe av det samme, hører jeg rykter om i Porsgrunn, der foreldre krever en sånn, krever av skolen at skolen skal være til for barnet deres. Mm. Ikke barna, men barnet deres. Så tenker jeg, vel, da må du finne en annen løsning, tenker jeg. Mm. Men det er, vi har kommet til et underlig sted, og det er igjen tilbake til foreldregenerasjonen, som har vokst opp i et samfunn, det norske samfunnet, hvor alt har, verden har vært for et svøtter, for å si sånn. Mm. Og da får man en sånn følelse av at ja, men det skal jo være sånn. Igjen tilbake til Gottsad, som beskriver dette problemet. Altså, jeg vet ikke om du snakket om en eller annen podcast her, jeg tror du snakket om en podcast med Asle, var det? En av de i hvert fall. Og der du nevner nettopp dette med at altså, foreldre skaper lite samfunnsdyktige barn. Mm. Ikke sant? Puter, airbags, du skal ikke oppleve samfunnet. Og når du først opplever samfunnet, så blir inntrykkene så sterke at du på sett og vis ender opp med å si at du er deprimert, lei deg, sliten, utmattet, utladet, eller hva det nå heter.